Kjære landsmøte. Etter snart 8 år med Erna Solberg og gjengen, så står det mer på spill under dette valget her enn det det har gjort på mange, mange år. For dette valget her, det handler ikke bare om arbeidsplasser, skoler, reversering av meningsløse tvangssammenslåinger eller klima. Dette valget her handler om hvordan Norge skal se ut i framtiden. Dette valget her handler om hvorvidt det skal være liv i hver en bygd og hver en grend, med skoler, barnehager, arbeidsplasser og kanskje litt dans og trekspill på lokalet. Eller om det skal være helt stille på bygda, hvor det eneste du ser er en hvit hjemmetjenestebil som snirkler seg forbi en hølete veig. Før en dag selv også duren fra hjemmetjenestebilen blir borte, og det siste lyset slokkes ut. Dette valget her handler om hvorvidt vi skal kunne kjenne lukta av nyhøgd temmer, høre vininga fra sagbruket, der vi produserer møbler, byggevarer, og kanskje i framtiden norsk kraftfôr og biodiesel. Eller om vi skal spenne på oss jungelhatten, ta med oss marsjeten, og vandre ut i det som har blitt en halvrotten, totalverna, forlatt jungel, selv om det en gang var en så flott skog. For at det har skjedd noe, kjære landsmøte, med klimapolitikken som diskuteres i Norge. Utrolig mange partier har blitt veldig opptatt av å gjøre det som er lett. Enten om det betyr å legge ned store deler av norsk landbruk, sørge for at færre dyr er ute og beiter, eller om det er å sette kvelertak på norsk industri, så både arbeidsplasser og utslipp flyttes ut til andre land. Alt dette her bare fordi at noen få skal kunne stå i det fine selskap og skåle og hilse hverandre og si at de har gjort en god jobb. God landsmøte, vi skal ikke gjøre det som er lett når vi skal jobbe med klimapolitikk. Vi skal gjøre det som er riktig. Vi skal kutte utslipp. Vi skal nå våre mål, men vi skal også skape nye arbeidsplasser og bygge landet slik at fremtidige generasjoner har et trygt lokalsamfunn å leve sitt liv i. Fordi når Erna og gjengen snakker om sentralisering i dag, så handler det om arbeidsplasser, fiskemottak, skoler eller sammenslåinger. Men til valget så handler det her om hvordan Norge skal se ut i framtiden. Og vi i Senterungdommen, vi er trygge på det at vi vil ha en statsminister i Norge som ikke bare snakker om distrikta i fine festtaler. Som ikke vingler når EU banker på døra for å kontrollere norsk kraft og norsk energi. Derfor så vil ikke Senterungdommen ha Jonas Gahr Støre som vår statsministerkandidat. Vi vil ha en statsminister som bygger hele landet, som bygger trygge lokalsamfunn, som vår generasjon skal leve og bo trygge liv i gjennom et helt liv. Og derfor så vil vi ha Trygve Slagsvold Vedum som vår statsminister etter valget. Tusen takk.